Hei kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Jannicke Web-TV. I dag skal jeg snakke om en av mine favorittemaer, og det er selvkjærlighet. Og hvorfor synes jeg dette temaet er så viktig? Jeg tror faktisk at roten til alt vondt er at vi ikke har nok selvkjærlighet. Og hvis du synes dette begrepet er litt sånn svulstig, så kan du heller tenke på det som å være sin beste venn, eller være på sitt eget lag, eller være god mot seg selv, eller det å ha en god selvfølelse. Og det er jo et begrep som kommer mer og mer, men det er kanskje litt uvant å bruke dette ordet selvkjærlighet i begynnelsen. Men jeg elsker dette begrepet, og jeg tror det er viktig at vi får mer og mer fokus på det. Vi hører jo ofte den setningen at du skal gjøre mot andre som du vil at andre skal gjøre mot deg, og elsk din neste som deg selv. Men jeg har alltid syntes at den har vært litt rar, for jeg tenker, hvordan kan du elske en annen hvis du ikke elsker deg selv? Og hvorfor skal du ikke gjøre mot deg selv, slik som du ville gjort mot alle andre? For jeg synes vi er ofte veldig flinke til å være snille og gode mot alle andre. Og vi gir masse av oss selv til andre, men så har vi veldig lite oppmerksomhet på oss selv. Det er nesten som at våre følelser ikke teller så mye, at vi ikke helt tar oss selv på alvor. Det er dette selvkjærligheten handler om, handler å ta seg selv på alvor. Og for å forklare litt mer hva en god selvfølelse eller det å ha selvkjærlighet er for noe, så er det motsatte av egoisme. Egoisme handler om at for eksempel, denne her er min. Den er min, den vil jeg ikke at du skal ha. Og det er en egoisme som jeg tror stammer fra frykt. For jeg er redd for at du skal ta noe fra meg, at jeg mangler noe. Selvkjærlighet er det motsatte. Selvkjærlighet tenker jeg kommer fra hjertet. For hjertet handler bare om å omfavne. Hjertet, det er der du har følelser som glede og åpenhet, og du ekspanderer, og du aksepterer, og du er ikke-dømmende. Så hjertet er det som produserer selvkjærlighet og aksept. Så det å ha fokus på seg selv, det er alt annet enn egoistisk. Fordi desto større selvkjærlighet du har, desto mer glad du er i deg selv, desto mer glede gir du til andre. Hvis du er i en energi med full aksept for deg selv, så vil din energi påvirke alle andre mennesker. Fordi du vet, vi henger på en måte sammen. Vi gjør jo det, og vi er jo veldig intuitive når vi ser hverandre. Så kan vi fort få observere hverandres kroppsspråk på et plan som vi kanskje ikke er bevisste på, men dette skjer allikevel. Så desto mer du har omfavnet deg selv, så vil andre bli raskere glad i deg, og de vil ønske å være sammen med deg, og du vil også inspirere dem, og skape rom for dem til å også elske seg selv. Og det er jo sånn som de sier på flyet, ikke sant? Ta på deg masken din først, og fyll begeret ditt først. Det er viktig at du tar hånd om deg selv først, før du kan ta hånd om alle andre. Og dette kan jo være ganske vanskelig kanskje for noen, fordi at hvis man da, la oss si, har blitt oversett mye i barndommen, kanskje man ikke er klar over det engang, men kanskje man har fått mye betinget kjærlighet, eller at rett og slett foreldrene dine har vært veldig travle, så de har ikke hatt kapasitet til å se deg hele tiden. Da kan man gå med en selvfølelse ved at man på en måte ikke er så verdifull. Og det er noe som kan sitte på en måte i kroppen, uten at du er bevisst på det. Og det er derfor jeg ønsker å snakke masse om dette her, slik at du får en følelse av hvordan står det til med mitt eget forhold til meg selv? Hvor verdifull synes jeg at jeg er? Har jeg det bra med meg selv? Og hvis du føler egentlig at du aldri har fokus på deg selv, det er alltid alle andre du setter først. Kanskje du er en veldig snill type som gjør masse fint for alle andre, og det er bra. Men da er det på tide at du begynner å gjøre disse snille tingene mot deg selv. Men det er jo ikke så lett, og det er jo ikke gjort i en håndvending. Så hva gjør vi da? Jeg skal gi deg nå 2 tips som du kanskje kan begynne med. Det første er rett og slett bevissthet. Det er å ha fokus på dette her. Begynn rett og slett å fokusere på ditt indre. En fin ting du kan gjøre er å begynne å meditere. Bare sitte stille, kanskje begynne med 10 minutter, eller kanskje så lite som 5 minutter. Bare sitte med lukkede øyne og puste. Ha fokus på pusten din. At magen går ut og inn, og at du bare er helt til stede hos deg selv.
Uansett hva som kommer opp, så du til stede i det som skjer. Og det kommer sikkert til å komme opp masse tanker og så videre om deg selv og det du skal gjøre. Bare la de gå forbi. Bare prøv å være til stede hos deg selv. Og dette kan du også gjøre i sosiale sammenhenger. Så kan du gjøre noe som heter på en måte en check-in. Sjekke inn hos deg selv. Hvordan har jeg det nå? Du står sammen med en gruppe kolleger, eller du i et selskap. Kjenne på pusten din. Du til stede i pusten din? Du til stede hos deg selv? Ok, nå føler jeg meg litt usikker. Nå det masse mennesker jeg ikke kjenner her. Jeg føler meg litt ukomfortabel. Ok, det greit, men da du i hvert fall oppmerksom på det. Og så neste steg da å forsøke å omfavne den usikre følelsen. Men det vil jeg ikke snakke så mye om nå, for det kan vi komme til senere. Men først og fremst bare være oppmerksom på hvordan du har det. Bare sjekk inn hos deg selv, uansett hvordan du har det. Hvordan har jeg det nå? Og det jeg også vil si i forbindelse med det, at det du da begynner å gjøre, nemlig å ta deg selv på alvor. Du begynner å ta følelsene dine på alvor. For følelsen, det nemlig sjelens språk. Følelsene vil hele tiden navigere deg og fortelle hvordan du har det. For å prøve å gi deg signaler om hva som bra for deg, og hva som ikke bra for deg. Så det aller første du må gjøre å bli oppmerksom på hvordan du har det, og oppmerksom på dine følelser. Fordi du teller. You matter. Det andre jeg har lyst til å tipse deg om, at du kan begynne å observere tankene dine. Og det det første skrittet du kan ta. Du trenger ikke å gjøre noe med dem. Du kan bare observere tankene. Hva det du sier til deg selv? Det positive kommentarer, stort sett? Eller det stort sett negative kommentarer? Og det jo ofte sånn som bare strømmer på, og vanskelig faktisk å sile ut, og vanskelig å dytte bort. Men det kan jeg gi deg verktøy på senere. Men akkurat nå så kan du bare begynne å observere hvordan det du snakker til deg selv. For da får du litt den der opplevelsen av hva det som egentlig foregår i sinnet mitt. Hva slags tanker har jeg egentlig om meg selv? Og neste steg her jo å utfordre disse tankene. Men det skal jeg snakke mer om i neste video. Håper dette var nyttig og inspirerende. Hvis du syns det, så må du gjerne dele videoen videre. Og subscribe, holdt jeg på å si. Jeg snakker så mye engelsk. Og abonnere på kanalen min. Da får du alle videoene i innboksen din, og da støtter du opp om denne serien. Takk for at dere så på. Ha det bra!